Å, herregud! Ringenes herre! Ringenes herre! Hei, jeg heter Emilie, og jeg har aldri sett Ringenes herre før. Dette var det viktigste som skjedde i min ungdomstid, var den filmen her. Litt også fordi det var Jonas alle jentene ville bli kjæreste med, ikke meg. Men, hæ? Men det var viktig for meg det her også. Ja, men, dette var, men det skjedde andre ting i ditt liv. Det skjedde ikke så mye annet i mitt liv. Vi hadde to jenter på besøk, og begge ville bli kjæreste med Jonas. Jeg prøvde å lære meg Alvis da jeg var 11 år gammel. Det var en fin tid da. Hvert år så hadde vi da Ringenes herre og en ny Harry Potter-film da. Jeg føler jeg har sett noen av karakterene. Kan jeg gjøre sånn her da? Hvem er Aragorn? Jeg aner ikke. Jeg har hørt de navnene, men det sier meg ingenting. Nå vet du hvem Gandalf er. Er det en ting, det er ikke et navn? Skal vi se filmen? Jeg tror vi skal se filmen, ja. En siste test, en siste test. Vet du hvem Frodo er? Han har langt hår. Dette blir gøy. Pleier dere å grine av det, liksom? Nei, jeg gråter av siste scene i siste film. Ja, men det er noe trist øyeblikk, ass. Fikk dere frysninger? Ja, jeg fikk faktisk frysninger nå. Ja, den musikken er så bra. Det er det Ringenes herre skal ha så mye skryt for. De gjorde fantasy-sjangeren kul. Det er to alvespråk som han har lagd, som du kan lære å snakke. Vet du hva jeg blir trist av å tenke på nå? At Hobbiten ble så redd, da. Hvor digg hadde det ikke vært om det var skikkelig bra det også? Det som alltid har irritert meg med denne filmen her, er at han plukker opp ringen med Alsanna. Ja. Det er så utrolig rotete. Kjenner du til han? Altså, det er han som jeg tenkte på, som jeg ikke husker navnet på. Men det er Gollum. Mm-hmm. My precious! Ja, men liksom... Åh, hør på musikken. Der kommer frysningene igjen. Ja, nå popper det litt. Åh, shit! Kjæresten min kan hele dialogen i alle filmene uten at... Men kan dere også det? Nei. Åh, bare vent og se. You're late! You're late! You arrived precisely when he means to. Ja, det startet å spise noe godt til det. Jeg anbefaler å se hvordan dette er laget, hvordan de har filmet det her og sånn. Hvordan har de gjort det da? Der sitter de veldig, veldig langt fra hverandre. De var favorittene mine, ass. Ja, da jeg var en rampete tosk av en kid. No one knows it's here, do they? Do they, Gandalf? Silly tiny little Frodo. Oi. I don't know how long they tortured him. Hva her? Hvorfor gjør du det? Du vil vite hvor ringen er. Kan jeg gå og hente meg en kaffe til? Det er lov. Det er mye snakking da. De snakker jævlig mye. Hvis ikke dere hadde vært det, så hadde jeg ikke skjønt en kløyve dreit. Jeg tror du, da hadde du fått med deg det de sa. Ja. Og ikke så mye av oss da. Men de snakker så mye at de detter ut, fordi at det er så mange navn eller ting som ikke skjønner hva jeg er. Var det han tøysegutten med fyrverkeri? Nei. Sam er ingen tøysegutt. Hvorfor ble han med? Oh no! Er han blitt galen, eller? Get off the road! Quick! Jeg er spent på den nye serien. Ja. Ah, shit. De den nye? De lager en serie. Amazon bruker en milliard dollar på en serie. Nå kan du glede deg til den du også. Yay! Det er regissøren. Hva var det det? Peter Jackson. Peter Jackson, ja. Han har en liten cameo der. Gøy. Han er i alle filmene. Nei! That is a rare gift. Nei? The handsomest man. Oh! You cannot see? I can see it now! De er skumle. De skremte er en bad, ass. Og så hyler de akkurat sånn som griser. Oh, wow! Oh, det var bra! Nå skjønner du ikke hva jeg skal gjøre. Nei, hva? Du hører det jo cirka nå. Ja? Det var ganske kloss. Men hvem er det som lagt den lyden? Put it out, you fools! Put it out! Put it out, you fools! Put it out! That's nice! Det er vel hans vanligste replikk i den filmen. Frodo! Frodo! Så han holder den sånn. Liv Tyler. Var dere forelsket henne? Nei. Nei. Jeg tror ikke vi er forelsket henne, faktisk. Nå snakker han alvisk. Legge inn klipp av Henrik som snakker alvisk i beste løgnet. Nei, vær så ikke gjør det. Det er så flaut. Minelie Numineara. Jeg visste ikke jeg burde gjøre det før det opptaket. Large Wood er også veldig god på det. Blikket hvor du ikke sier noe, du bare... Yay! Best friends.
Me and the boys meeting after I've got a private lap dance in a strip club. Yeah! Alt hittil har egentlig vært intro. Mm. Ja, jeg merker jo det. Jeg helt sånn... Vi begynner snart nå. Ja. And my axe! And my axe! And my vuvuzela! Det så jeg godt. And my axe! And my vuvuzela! Den videoen 10 år i morgen. Jeg lurer på hvor mange ganger jeg gjesper. Har du det gøy? Ja, helt greit. Krister en hit-video. Vi er på rekke rad. Det er derfor jeg kan masse sånne små quotes innimellom. Hva er elvisk ord for friend? Melon. Melon. Frodo! Du ser litt sørte. Dr. Beard! Der er det masse brød, du. There's a Balrog. You shall not pass! Det er den mest kjente kåta. Endelig, nå fikk du en flashback til alt du har sett de siste 20 år. I've heard this before. Tell me where is Gandalf, because I much desire to speak with him. Tell me where is Gandalf, for I much desire to speak with him. What did you say? What did you say? You're taking the Hobbits to Isengard! Jeg tror helt på ekte at jeg må gå nå, og få klippa litt igjen. Ok, ha det! Det var veldig hyggelig. Det var veldig hyggelig. Ha det! Bye bye! De snakker så sent. Oi. Sverige. Åh! De springer veldig gøy. Oh no! Ikke... Nei, han dreper ikke han. Han brukte lang tid på det. It's all been in vain. It has all been in vain. Det er enda bedre når replikken kommer sånn et halvt minutt før. Yeah! Bra, ett minutt. I'm excited! Yeah! Dine var bedre. Det slutter på en måte ikke. Det bare... Nei, er det ferdig? Det er første filmen. Legger de ikke ringen i vulkanen på slutten, eller? Det er jo den store historielinja, det da. Jeg trodde kanskje det var liksom en ny historie etterpå. What a movie! Jeg har lyst til å se neste. Ikke nå. Ikke nå, nei. Jeg synes det er sykt at folk ser alle tre på en gang. I don't hate it. Men i neste film, da er det vel kanskje ikke så mye snakking. For nå har de jo gitt oss all informasjonen på forhånd. Jeg snurrer film. Skal vi knekke i gang? Nå er det 2-12. Nei, ja, den andre veien, du puster innvar. Dette var min favoritt. Dette var min favoritt. Dette er Henrik sin favoritt, og Jonas er jo at det er hans favoritt. Jonas kunne ikke join oss i dag, men han blir med på siste film i hvert fall. Ja, og nå føler jeg at hele introen til Ringens Herre på en måte er ferdig, og at nå skal det skje mye mer ting. Dette har vi jo hørt. Han? Hvorfor ser vi det på ny? Fordi han døde egentlig ikke. Det ser jo så utrolig tørt. Mye bedre med den pizzaen. Så her er jo Andy Serkis i en sånn gøy aldrakt. Was to put Gollum as much as possible in Andy's place and then paint Andy out of the scene. Which is a completely painstaking operation for them and, you know, took hundreds of man hours. They're taking the hobbits to Isengard! Det er en sang basert på den. To Isengard! To Isengard! To Isengard! Et øye, liksom, eller hva er det? En kvinne? Hva er dette? Hva synes du om samtalenivået så langt? Nei, det er bra. Han knakk tåa si. Han sparket han. Se? Skuespiller. Wow.
Kjenner du igjen den lyden? God gutten, ja. La jeg sa. Ikke det. De går for noen som snakker litt sakte igjen, da. Dette husker jeg som et veldig intenst øyeblikk på kino, i hvert fall. Hæ? Men i boka, så, og i Extended, tror jeg også, så er det en sånn svær greie om at sånn, den kappa får de til å se som en stein eller sånt, er det ikke det? It was something that we found difficult in the film to do in the book. The elven cloaks that they were given at Lothlorien have a very magical quality in which they camouflage and blend into anything that they're surrounding. Noen Rafiki-stil. Å, oh, skal de bli sammen? Var han der en andre duden inni han? Er du fornøyd så langt? Ja. Mye mer som skjer. Dette er noe av det mest imponerende. Det er en mann egentlig, da, som klasker rundt, som de bare må fjerne. Det er sykt. Se på denne også. Zup! Oi, ja! Jeg tror ikke på at han er død, ass. Det er deg! Flaksen da lå den veien. Hvor lang er denne filmen? 3 timer. Hvem skal man velge? Hæ? Han drømmer jo i hvert fall ikke om hun, så... Fy faen, det har vært lenge i det treet der, da. Nå var han. Booyahoon. Booyahoon. What the fuck? Han kan jo ikke alvisk. Oi. Wow. Classic Wilhelm scream. Han ble veldig trøtt av den lyden, da. Ent ASMR, tror jeg. Det kunne vært en god ting. Zopp! Nei. Åh! Oh. Det er også regissøren. Åh, ah. Hva skjer det? Look at this! Yeah! Det er så dumt, da. En liten surfemann. Wake up, wake up. Hvor har han vært, egentlig? Hey. Henter han. Ah! Og de. Utrolig tilfredsstillende høyre enn her. Ja, det er det. Dette er jo ekte vann som de skyller ned i miniatyr. Isengard. Det er gøy. Så for å få den følelsen av tyngden i det, så må de kjøre det litt slow. Dette er jo det ekte vann. Det er sykt, da. Det er en liten bromance-film, det her. Mm. Jeg venter liksom litt på at de skal kysse. Nå begynner det nærme seg nå. Oh! We're done! We're done! Nå skal jeg legge meg. Men dette var kanskje en opptur fra forrige? Det var artig. Det var bedre enn første. Ingen tvil. 2 hours later. Hva gleder du deg? Ja. Det er det eneste riktige å si. Hvor langt er det, den avstanden de går? Jeg ser for meg at det er som å gå til Bodø. De går jo på tvers et kontinent, liksom. Eller er det? Hva er større? Det er så langt på kart i boka, husker jeg. Jeg har tatt med noen Rings Herre-memes, som jeg tenkte å se om Emilie ler av noen av dem. Så vi tar på slutten. Ja, Smeagol og Deagol, ja, sant det. Tenk å være oppkalt etter den kuleste gønneren i hele CS. Jeg ligner han ikke så på Gollum. Det er Grinch. Ja, det er veldig Grinch. Den er litt rart hos gutta. Ja. Hva er den hånda der, da? Hadde du en kjempehånd på set, liksom? Ja, det er vel nødt til å være en. Who's the hands here told Paul? Not Ian McKellen. It was actually Paul. And I don't know if anyone listening has ever had a 7.5-foot man straddle them. It's quite a scary experience. But an honest fool. An honest fool. Ja. Det er det Peter Jackson? Hva var det? Breathing heavily, det er alltid greit. Det er sånn skrik som alltid brukes. Hva heter det? Wilhelm scream? Ja. Hvor er den fra? En gammel western eller noe sånt. De fant det i sånn arkiv, og så ble det en greie. Så du hører det i Star Wars og Indiana Jones. Den verste villain-streamen er i Kongens Nei. Det er mye morsommere om man prøver å skjule det litt. Det har du. Var det det? Ja. Ja.
hjertet etter dette, så er vel tomatspising aldri det samme. Come, sing me a song. Kan du alle de her sangene? Der, vet du. Home is behind. Home is behind. The world ahead. Gandalf tar seg en liten pust i bakken. Egentlig ute då. Man vill se ut som Aragorn när man är riddare. Det måste se det sån ut. Breathing heavily. Jag tänker bara på det bilden av en tjocka katt. Ja, ja, let him go. Där är det Frodo. Oh my. Nej. Vem är du här på? Ja, men det var. Hä? Vem är du här på? Der var det igjen. Igjen, ja. Blir alltid så stresset over hvordan de legger den i lommer uten en katt over. Jeg vet det. Treff for Guds skyld munnen med de dråpene. But I can't carry you. Come on! Friendship. På vei hjem fra byen. Ja. Destroy it! Kanskje den er det mest mime av scenen, er det ikke det? Gandalf! Jeg trodde han skulle ta det på pizza. Oh, the romance. Det var vel dagen etter vi så to tårne eller noe sånt, så døde jeg jo i en holm. Hva? Not all tears are an evil. Det er to ord Emilie har ventet på i en måte nå. Første tankene dine nå, Emilie. At det var en lang smørt. Man føler seg jo litt sånn som den gjengen da. Jeg har sett alle tre filmene. Mm. Hvilken er favoritten din? Kanskje denne. Den første var dritkjedelig. Den andre, da var jeg så trøtt når vi så på den andre. Den tre, jeg vet ikke, den var kanskje gøy den her da. Memes! Memes, memes, memes. Så du får se hva du er med på. Så der er jo oss. Det tenkte jeg. Der er det. Ja, det var gøy. Yay, den! Heavy breathing! Den er god! Look like meat's back on the menu! Back on the menu! Hæ? Der har vi han, vet du. Den er veldig god. Den er kjempefint. Stakker Frodo. Faen, nå er Emilie hver gang du hører sånn. Nasko. What's happening over there? Oh, wow, det var bra. Ok. Følg, abonner på selskapet for å se Emilie som ser Game of Thrones for første gang. Og Star Wars. Let's go!